Ja, det ser ut som det blir en bedre dag i dag enn i går. Det var ikke kaldt i går, men det var forferdelig lite sol. Men i dag så ser det ut som det blir annerledes. Selve hovedværmeldingen vår kommer vel kanskje litt senere i dag. For jeg skal til legen og øyeblikk. Jeg vet ikke om jeg får tid å lage meg værmeldingen klar med for å se. Kom i alle fall. Vi snakkes. Ha en fin dag.